tar vi et opprop først og regner med at alle har fått logge seg inn på kommune-tv-portalen. Mabel Johansen. Ja. Jan Lavik er her. Øyvind Batshaug. Ja. Tormod Skurtveit. Ja. Maja Fuglesnes Greve. Ja. Liv Hopland fra NRK. Ja. Og Yngve Vallaker. Ja. Da er vi fulltallig. Da går vi til godkjenning av innkalling og saksliste. Er det noen som ønsker ordet til det? Det kom jo en tilleggssak. Vi kan jo kanskje opplyse litt grann da, om at møtet i dag blir kanskje litt sånn, hvis det er greit for utvalget, så hopper vi litt i sakslisto. Det har rett og slett litt med å få tidskabalen til å gå opp i forhold til hvem som skal være med på hvilke saker. Så vi starter med litt orienteringer, og så går vi til litt vedtakssaker, og så går vi tilbake til orienteringene, og så ender vi opp med den tilleggssaken rundt scenarioanalysen. Hvis utvalget skal prøve å følge, gi klar melding om hvor vi går etter hvert. Ellers så er det noen som ønsker noe annet bemerket. Det kan vi ikke se. Da anser vi den for å være enstemmig godkjent. Og da går vi til sak 44. Meldinger til utvalg for næringsutvikling og drift. Og da har vi jo med oss litt ymse fint folk i dag. Da skal vi slippe til deg først, Barstad. Nordhordland Næringslag. Og så får vi litt orienteringer fra deg i starten her. Vær så god. Takk for det. Jeg har blitt bedt om å snakke om to ting. Det ene det er å prøve å gi dere et tydelig og forståelig bilde av kraftsituasjonen etter det som nå har hendt de siste månedene. Hva er egentlig situasjonen? Og så skal vi gi en liten løypemelding på dette arbeidet som Greenspot Mongstad holder på med opp mot grønn plattform, altså søknad om midler og nye prosjekter i den sammenheng. Og så har jeg tenkt, hvis det er greit, å si to ord om status næringskonferansen, sånn at og jeg kommer til å ta alt muntlig utenom presentasjoner, og dere må gjerne avbryte meg. Jeg skal prøve å ta dette innenfor i hvert fall 20 minutter eller noe sånt, Stian. Høres det ok ut? Det høres veldig fint ut. Det kan jo godt hende det er noen andre spørsmål også som vi kan dukke opp på slutten da. Så avbryt meg gjerne, eller Stian styrer med hånd og ene med den andre hvis det skulle være noen annen veis. Jeg begynner på kraftsituasjonen. Og sist gang vi snakket om dette, så var det jo slik at vi ikke hadde noen form for løsning, bare utfordring. Nå har vi langt bedre løsning, i alle fall på kort sikt. Det som har skjedd, det er at Statnett har følt det enorme presset som de har vært utsatt for det siste året, for å skaffe strøm til området. Situasjonen var jo egentlig den at vi ikke hadde noe ledig kraft tilgjengelig. All tilgjengelig kraft var benyttet. Slik at de prosjektene som søkte tildeling, enten fikk nei, du må vente til vi har skaffet mer strøm, eller de fikk tilknytning på vilkår, som det heter, som nå er en metode, altså de får tilknytning, men de må være forberedt på å bli koblet ut når nettet ikke tåler de, eller man får en feil i nettet. Det var jo en helt uholdbar situasjon. Det som da har skjedd er at Statnett har bestemt seg for å si til Equinor og BP, som har lisensen på NOA kraftlagfeltet, at de ikke får lov til å knytte seg til på Kollsnes slik de hadde bedt om, men at de må knytte seg til i Samnanger. Det er en helt ny tone, og jeg har blitt fortalt at Equinor er relativt sjokkert over å bli behandlet sånn, for det er ikke de vant til. De må da dekke kostnaden selv for denne kabelen, som blir vesentlig lenger når de da skal til Samnanger i stedet for til Kollsnes. Det feltet hadde meldt inn et behov på 140 megawatt. Statnett har nå gått ut og sagt at de nå innen 2026
tilbyr 200 nye megawatt til snittet Mongstad-Kollsnes. Det er altså disse 140 fra NOAH Katla, og så er det 60 megawatt som skyldes digitalisering, oppgradering av nettet, altså en mer moderne måte å overvåke og styre det på. Alt henger på spenningsoppgradering, sånn at denne spenningsoppgraderingen som dere har hørt om før, den er også, hvis Katla og NOAH fremdeles hadde skulle fått dette fra Kollsnes, så måtte de også ventet på den berømte spenningsoppgraderingen før de kunne blitt tilknyttet. Men nå er de altså ikke i vår kø lenger. De står i en annen kø inn i Samnanger, der det er mye ledig. Så da har vi altså 200 megawatt inn på nettet, senest i 2026. Hva betyr det? Jo, hvis vi da går inn og ser på listen over de som har søkt tilknytning, og enten har fått nei, du må vente, eller har fått tilbud om tilkobling med, på vilkår. Nå, etter alle solemerker, vil få tilkobling, og da uten vilkår fra og med senest 2026. Men den listen er allerede såpass lang at disse 200 megawattene, kanskje noen få til, hvis BKK effektiviserer sitt underliggende nett med litt lavere spenning, la oss si 220-230 da, den er mer eller mindre oppbrukt. Det svaret det har vi i løpet av den neste måneden, for akkurat nå så foregår det forhandlinger med hver enkelt søker og endelig avtale om antall megawatt, slik at det nøyaktige overskuddstallet eller underskuddstallet, det vet vi ikke enda. Men mer eller mindre alt går nok med til å betjene den eksisterende søkerlisten. Det er jo først og fremst positivt, for det betyr jo at den grønne hydrogenfabrikken på Mongstad først får tilkobling på vilkår i 2024, og deretter får tilkobling uten vilkår i 2026. Det betyr at oppdrettsanlegget på Mongstad, altså landanlegget på Mongstad og landanlegget i Skipavika, vil få den strømmen de har bedt om. Det tror jeg vi kan si at det ligger an til. Og så er det selvfølgelig noen prosjekter ute på Kollsnes som vil ha litt, og det er litt småtteri her og der. Sånn at de umiddelbare planene våre, de går bra. Men det er fremdeles sånn at fra 2025-2026, og frem til 2029-30 i beste fall, sånn som ligger an nå, så har vi et vakuum. Fordi den tredje linjen som skal gi oss strøm utover disse 200 megawattene, er på en måte ikke vedtatt, og da heller ikke fastsatt i mengde og tid. Og hvis vi ser på det vakuumet fra nå og frem til, altså en prosjekt i et multinasjonalt selskap, la oss ta et batterifabrikk som eksempel. Der går, er hastigheten sånn at fra man i strategien bestemmer seg for å gjøre dette, til man har lokalisert batterifabrikken, så går det ikke mer enn 2 til 3 år. Såpass raskt går det. Og det betyr at dette instituttet vi har for ny strøm, det har en annen tidsramme enn det industrien kan leve med. Og hvis vi legger denne matematikken oppå hverandre, så betyr jo det at vi fra neste år og året etterpå, og i en 3 til 4 år fremover, har et vakuum der ingen kan satse på vår region hvis de skal etablere kraftkrevende industri. Dette vakuumet varer ikke frem til 2030, fordi at fra 27 eller 26, 27, 28, så vil jo vi kunne tilby mengde og tid. Men frem til dess så har vi et vakuum. Og det som nå er arbeidet, det er jo å jobbe politisk for å prøve å redusere tiden dette instituttet normalt bruker. Altså ved for eksempel å si, dere bør se nærmere på sjøkabelløsning for å redusere
inngripe i natur og dermed også konfliktnivå og kanskje også behandlingslengde. Det blir retorikken for vår del. Vi tror jo heller ikke at det er tid for å sette opp noen nye monstermaster, nesten uansett hvilke på en måte motiv man skulle ha. Sånn at teknisk så kan vi file på disse 200 megawattene litt og få 220-230. Vi kan også file litt på de som allerede står i kø, men vi har ikke 100 eller 200 megawatt til eksempelvis en batterifabrikk tilgjengelig før vi har fått fast fisk på tredje linje. Jeg prøvde å gjøre det forståelig. Jeg vet ikke om jeg klarte det. Gjorde jeg det? Ok, ja. Det er kraftsituasjonen, så at vi skal på en måte feire at vi har klart å få kraft til de som allerede står i kø. Og så skal vi være bekymret for at vi ikke har mer å tilby til alle de nye initiativene. Det er jo for eksempel sånn at når, sier jeg, den grønne hydrogenfabrikken nå blir vedtatt i sommer, og oppdrettsanlegget til ABP og oppdrettsanlegget til Viking Aqua kommer fortløpende utover høsten med vedtak, så vil det ytterligere øke aktiviteten til Sandsfjordbassenget. Og presse for å etablere seg der. Og hvis ikke vi klarer å på en måte minisere dette vakuumet, dette tidsvinduet, så er jeg redd vi kan miste veldig mye av momentumet vårt. Det er bekymringen. Da tror jeg ikke jeg skal si mer om kraft, hvis det ikke er noen som har noen spørsmål rundt det. Ok. Så går vi videre. Ingen som har meldt seg. Da går jeg videre til Greenspot Mongstad og søknadsprosessen på grønn plattform. Vi har jobbet intenst med å finne ut hvordan dette skal gjøres, og mens vi har holdt på, så har jo myndighetene forkortet søknadsfristen fra september til 12. mai. Og det har jo ikke gjort kaoset mindre på noen måte. Det betyr jo, og dette er jo, har jo selvfølgelig sin bakgrunn i valget. Man ønsker på en måte å si hva man har innvilget penger til før valget, og ikke etter valget. Det kan jo være fornuftig, men for industrien så er det jo en stor utfordring, og mange er litt forbannet på det. Vi har imidlertid et såpass bra grunnlag at vi har valgt hva vi skal søke om, og hvem som skal være med, og hvordan dette i grovt ser ut. Og det vi gjør, det er at vi søker om det som vi kaller for arbeidstittel energitunnel. Det betyr at vi søker om å få delfinansiert et prosjekt gjennom Grønn plattform som lager en infrastruktur på Mongstad der bedriftene kan dele strøm, nitrogen, oksygen, hydrogen, CO2 og kanskje flere ting enn det også. Grunnen er at disse synergiene som dere har sett vi har tegnet opp flere ganger tidligere, eksempelvis oksygen fra hydrogenfabrikken til oppdrettsanlegget, det er det ikke enkelt for en enkel aktør å få til. For uansett hvordan du snur deg på Mongstad, så er det en høyspentlinje, et naturgassrør og så videre, som gjør at alle må trekke sammen for å få til og realisere synergiene. Og i et sånt, ja, kall det urbant eller modent industriområde, som er der vi faktisk ønsker å etablere industri med minst mulig inngrep, så må vi komme opp med en metode og et system for å dele de synergiene som ved å se på input og output på en måte er åpenbare. Partnerne i energitunnel, altså det er to, det er da ABP, altså Asset Buyout Partners, det er Aurora, altså den grønne hydrogenfabrikken, det er de to som har lead, så er det Equinor, og så er det Norse, som på en måte får ta hovedkomponentene. Det vi mener, det er at dette prosjektet er utrolig viktig for å realisere
synergiene på Mongstad og derved øke attraktiviteten og ikke minst redusere fotavtrykket. Men vi mener også at dette konseptet er såpass spennende at det har stor overføringsverdi til andre industrielle områder i Norge og for så vidt også ute i verden. For hele verden ønsker jo å redusere sine naturinngrep og heller etablere ny industri der industrien allerede er. Og da må man på en måte finne en metodikk og en sikker løsning for å dele synergiene. Og det med sikker løsning, det er en kjerne. Altså bare tenk at det skal være oksygen, hydrogen og høyspent i samme tunnel. Det er ikke sikkert at DSB synes at det er en veldig god idé før de har sett noen grundige utredninger på at dette går bra for. Det jeg beskrev nå er jo på en måte branntrekanten, ikke sant? Da har du oksygen og du har brennbart stoff og du har antennelseskilder, så da er vi på en måte i gang. Sånn at det her er et betydelig utredningsarbeid som må gjøres for å realisere det. Så er vi usikre på, eller vi mener vi har en god grønn plattformsøknad, selv om tiden er veldig kort. Og vi har sikkert et forsprang på mange andre siden vi hadde gjort Greenspot Mongstad og identifisert alt dette potensialet og konsortiet på forhånd. Men vi mener kanskje at det arbeidet vi gjør nå, frem mot 12. mai, er enda bedre egnet for EU-horisontsøknad i september. Så selv om vi ikke skulle få, eller til og med om vi skulle få, så er vel mye av det arbeidet vi gjør nå også innrettet mot EU-søknaden i september. Ja, da var det litt henne her. Jeg tror jeg stopper der sånn forløpig. Øyvind, vær så god. Ja, det var jo spennende dette her, Baste. Det var jo Bestrøm og Grønn Plattform. Når jeg ser på den her, jeg begynner her med det siste først. Hvor mye tror du potensialet, eller de synergiene det er å samkjøre dette her, hva tror du det kan bety for sånn, hvor mye kan man forvente, er det noen tall på hva som vil være utbytte for de som er med? Det er selvfølgelig avhengig av størrelsen og gjerne sånne ting, men det for å selge dette her og for å gjøre det attraktivt, hva blir storytellingen ut til de nye som eventuelt vurderer Mongstad i fortsettelsen? Når vi tross alt har dette energiutfordringen som vi tross alt akkurat har vært innom i første omgang. Kan du si noe om det? Og hvor langt fram er det til vi ser frykter av dette her, tror du? Ja, for det første så er det jo sånn at veldig mange etableringer kan leve uten stort tilførsel av ny strøm. For eksempel et oppdrettsanlegg type stort trenger ikke mer enn 25 megawatt, selv om det er mye. Men de trenger på en måte ikke batterifabrikk størrelse på det. Og inni denne energitunnelkonseptet så ligger det også det som vi kaller for local grid, altså lokal kraftproduksjon og lokal deling av den samme kraftproduksjonen, sol og vind. Som vil kunne gi oss 25-30 til, men da må vi ha et distribusjonsnett til akkurat den local grid. Men det du har rett i, det er at den store batterifabrikken, og vi har fått to forespørsler til etter den forrige, der etter min vurdering den ene er vel så potent. De trenger kanskje 100 megawatt i første omgang og 200 megawatt i neste omgang. Det har vi ikke. Det har vi ikke før, og de vedtakene, det kan vi tiltrekke oss før i 26-27, sånn som det ligger an nå. Når det gjelder talene på verdiutvekslingen og en slags verdivurdering på energitunnelene, så er ikke det gjort. Det er en del av det arbeidet vi er nødt til å gjøre etter vi har fått innvilget prosjektet. Og det kommer til å bli gjort av NORS. Altså det er FOU, en del av FOU-delen. Så det er to veldig viktige spor på FOU. Det ene er dette med sikkerhet som jeg var inne på. Og det andre er dette med input-output sånn økonomisk i forhold til hvordan skal dette her forsvares, og hvor mye verdiskapning ligger det i det. Mm. Veldig spennende. Takk. Godt svar. Hvis det ikke er mer, så tror jeg tar den korte svingen innom næringskonferansen, Stian. Vær så god. Det er ikke flere som tegner seg. Vi har jo planlagt næringskonferansen sånn som vi gjør annet hvert år, uken før valget. I år er det 8. september.
Og før noen spør om covid, så er det jo sånn at vi vet heller ikke noe om covid. Sånn at det er bare det at her er vi nødt til å begynne planleggingen nå, for det er såpass stort arrangement. Og vi tenker også at dersom det ikke lar seg gjøre å samle 600 mennesker i september, så er det kanskje sannsynlig at det lar seg gjøre å samle 200 der. Og så planlegger vi uansett da at alt dette overføres digitalt til de som måtte ønske i tillegg, slik at vi ikke går glipp av arrangementet. Foreløpig så er det Tina Saltvedt som er konferansier. Av ministre så er olje- og energiminister Tina Bru bekreftet, klima- og miljøministeren er bekreftet, samferdselsministeren er bekreftet, Marit Arnstad fra Senterpartiet er bekreftet. Ja, og så når det gjelder næringsliv, så jobber vi nå med konsernledelsen i Equinor. Stein Inge Larsen fra Viking Aqua er bekreftet, Trond Moen er bekreftet. Altså for å si det sånn, vi har bekreftet nok til at det er enkelt å få ja fra de vi nå spør, hvis det går an å si det slik. Finansieringen er sånn at der har vi sendt de vanlige søknadene til henholdsvis Sparebanken Vest og Næringsfondet etter normal lest og i normal mengde. Der er det ikke sendt noe søknad om mer penger enn det vi gjorde i 2019. De er på samme nivå. Og budsjettene er også på samme nivå som i 2019. Programmet blir... Det blir ferdig nå i månedsskiftet april-mai. Men det kan komme endringer. Eksempelvis har Jonas Gahr Støre sagt at han ønsker å delta, men han klarer ikke å sortere kalenderen sin før i august. Og det er klart, opposisjonslederen ønsker vi jo på plass. Ja, det er egentlig sånn ligger det an. Og det var egentlig det jeg hadde tenkt å gå igjennom, Stian. En sånn rask oppdatering på en del saker som jeg mener det er viktig for dere å være klar over. Og det var det. Og hvis det er noen andre som ønsker at jeg skal si noe annet, så spør om det. Hvis ikke, så tenker jeg at jeg overlater dere til politisk arbeid. Takk for det. Jeg tegner meg selv. Rett og slett bare noen enkle spørsmål tilknyttet dette med, om du kunne sagt to ord om andre prosjekt på Mongstad. Så tenk på den batterifabrikken som glapp for oss, så har det jo vært andre ting inne i bildet etter den tid. Havvind, sånne ting. Kunne du knytte noen få ord til det? I forbindelse med grønn plattformsøknaden så startet vi mye bredere enn vi nå har endt. Og vi hadde blant annet med oss å se på en sånn havvindsatsning, fordi der har vi jo allerede etablert et samarbeid på tvers av fjorden mellom Sløvåg og PSV. Det er på gang, men vi tenker nok mer i klyngeretning enn i grønn plattformretning. Og det er sånn at det er ikke bare tampen som kommer til å bli montert i Sløvåg. For å si det på en litt diplomatisk måte, dere tar jo opp dette her. Det er flere prosjekter som kommer til å havne i Sløvåg når det gjelder havvind. Kanskje alle vi kjenner til i Norge. Og det betyr at Sløvåg har tatt en posisjon sammen med PSV. Og den må vi utnytte på et eller annet vis. Og det jobber Wergeland-gruppen og PSV med, og vi er i dialog med dem, men det er ikke modent nok til at vi kan sende en søknad på grønn plattform 12. mai. Så har vi også vært i tett dialog med Equinor, og Equinor ønsket seg i utgangspunktet å se på å søke ammoniakproduksjon i grønn plattform. Men for Equinor å levere en søknad og signere forpliktende dokumenter før 12. mai, det er bare ikke mulig. Altså det er for stort og for omfattende til det. Men det sporet fortsetter vi å forfølge. For ammoniak er jo viktig som produkt, men det er jo også en viktig avtaker av hydrogen, som igjen vil forsterke behovet for blå hydrogen, sånn at alt henger igjen sammen med alt. Men tiden tillater ikke at det er med på grønn plattform når søknadsfristen blir flyttet.
Ja, også som sagt har det vært et par henvendelser på batterifabrikker, og en veldig potent. Vi må jobbe mer med tredje linje før vi har noe å melde. Den er grei. Takk for det. Yngve Vallak, vær så god. Ja, jeg lurte bare på om hvordan planene er videre for oppdrettsanlegget, og hvordan det går med det der ute. Ja, altså det som, det har jo også vi levert søknader på, det som er viktig nå, det er jo at ikke disse planene og analysene vi har gjort blir lagt i en skuff, men at de blir operasjonalisert. Og det skal vi jo gjøre ved å etablere Greensport Mongstad AS nå, og også ved at vi og andre klarer å få finansiering til å fortsette å holde liv i dette her i de nærmeste 2-3 årene. Det er helt avgjørende. At vi ikke, når vi nå har momentet med Greensport Mongstad, så må vi på en måte utnytte det. Der har blant annet Næringsfondet fått en søknad fra oss. Men når det gjelder oppdrettsanlegget på Mongstad, så er det spesielt spennende i flere sammenhenger. Kortversjonen er at dersom den grønne hydrogenfabrikken blir vedtatt, så blir også etter all sannsynlighet oppdrettsanlegget vedtatt i umiddelbar etterkant av det. Fordi det henger jo sammen. All finansieringen er klar. Vi snakker 4-5 milliarder kroner. Der er med en profesjonell oppdretter. Jeg kan ikke si hvem det er, for det er børssensitivt. Sånn at det er ikke bare en eiendomsinvestor som lager oppdrettsanlegg, det er også en oppdretter som lager oppdrettsanlegg. Sånn at for ellers blir det vanskelig. Det som er viktig å merke seg, det er at vi ble overrasket over at de ville legge et oppdrettsanlegg i et industriområde. I hvert fall ble undertegnet det, hvis du gjør for et par år siden. Og det var jo fordi at det viste seg at investeringskosten var lavere der enn hvis du fant en eller annen knaus et sted, på grunn av eksisterende infrastruktur, og at dette egentlig er et prosessanlegg. Det som jeg synes er enda mer spennende er at det nå ser ut for at det oppdrettsanlegget kan produsere laks til lavere kilopris, lavere kostnad enn et oppdrettsanlegg i sjø. På grunn av synergiene. Hvis det skjer, så vil det forandre hele markedsfilosofien på lakseoppdrett. Det betyr at vi da, i motsetning til hva som er omkvedet nå, har mange steder i Norge som vil være konkurransedyktige på oppdrett, i stedet for å flytte oppdrett på land til markedet som har vært omkvedet. Altså man bygger oppdrettsanlegg på land nært markedet, fordi at konkurransefortrinnet i Norge er altså fjorden. Hvis vi får til dette, så er konkurransefortrinnet i Norge kunnskapen kombinert med eksisterende industriområder, synergiuttaket. Det gjør noe med hele måten vi ser på rasanlegg på land på. Og så kan ikke jeg gå god for disse beregningene, for de er jo selskapsinterne. Men det er high-tech vision dette her. Og de hiver ikke 4-5 milliarder etter et prosjekt uten at de tror at det betaler seg. Så det gjør at denne oppdrettsaffæren på Mongstad blir spesielt spennende. Fordi det skal gi altså et veldig konkurransedyktig konkurrentbilde i forhold til oppdrettssjø. Ja, og så er investeringsbeslutningene, de er planlagt juni, august, september. Og så går det jo aldri den andre veien, de kan jo fremdeles bli forskjøvet, men sånn ligger det an i tiding da. Det er jo bare en liten refleksjon er jo at det er jo, altså vi begynte, når dette utvalget var nytt, så begynte vi å snakke om en del av dette mulighetsbildet og en del av de potensielle synergiene. Noe av det som jeg synes er veldig interessant å se nå er jo faktisk at det begynner å materialisere seg på flere, fra flere vinkler, altså flere av deler av synergibildet faller på en måte brikkene på plass i. Det er jo en veldig spennende posisjon å være i for Mongstad som sånn. Vær så god, Eivind. Ja. Og så er det jo litt sånn artig da, at det som før var kanskje sett på som en trussel, det har nå kanskje blitt en mulighet. Og at dette infrastrukturen som har vært opparbeidet gjennom 10 år kan gi en akselerator inn i nye konsepter og nye måter å
og dyrke fram business på. Så dette er jo kjempespennende. Så det er godt jobba. Veldig bra. Ja, og så er vi samtidig ikke i mål, som jeg prøver å understreke. Sant? At nå har vi laget planen og vist frem alt vi kan, men det er jo på en måte de 2-3 neste årene som vil vise om vi får dette til. Ja. Ja. Helt klart. Takk for det. Da ser jeg ikke flere som har bedt om ordet til den saken, så da sier vi tusen takk til deg, Barstad. Ha det godt, og lykke til med møtet. Takk for det. Da har vi en orienteringssak til som vi tenkte vi skulle ta i samme renne her, som dreier seg om helt andre ting. Da er vi på viltforvaltning. Og da har vi med oss Mikkel Bengtsson. Det er korrekt. Vær så god, og du sier to ord om hva din rolle i dette er. Ja, jeg logger lige opp for en lille PowerPoint jeg har lavet. Får I frem noget nu? Det ser veldig bra ut. Det er fint. Ja, som sagt, så er mit navn Mikkel Bengtsson, og jeg er vildforvalter i Alver Kommune. Og som I kan høre, så er jeg ikke ren stril. Jeg startede i jobbet i februar måned sidste år, og jeg er blevet bedt om at holde en lille orientering omkring hjortejagt 2020. Og det er specielt vigtigt lige nu, hvor kommunen står foran og så skal fastsætte kommunal målsætning for forvaltning af hjort. Og også i omsyn til den lidt forøgede konflikt, der er mellem forskellige interessenter med hensyn til hjort. Men min agenda, det er en meget ultrakort personpræsentation, og så vil jeg lige komme ind under kommunens rolle, og så er der nogle tal, noget statistik, og selvfølgelig jagtresultat for 2020, og så også lidt med udvikling i set hjort, og så de kommunale initiativer, vi forsøger så at udvise i forvaltning af hjort, og så har jeg åbnet til lidt diskussion, når nu det er med udvikling, vi har med at gøre. Så I må meget gerne stille spørgsmål undervejs. Jeg vil ikke gå ret dybt ind i biologi og hjorteforvaltning. Jeg vil hellere have en diskussion med, hvordan vi håndterer den her konflikt, vi har mellem de forskellige interessegrupper. Så, men som sagt, dansk. Jeg er uddannet skogsbrugslejer og yrkesjæger, og jeg har arbejdet i USA i Danmark med udvikling af jagtejendomme, altså normalt skogsbrugsejendomme, som er skal udvikles for at optimere jagten. Og så har jeg jobbet med vildforvaltning i Skotland og på New Zealand og i Sydafrika. Og nu er vi så endt op i Norge. Vores forvaltning, den skal som hovedmål, så skal den ivaretage bestanden og leveområdernes produktivitet og mangfold. Og der skal lægges til rette for en lokal og bærekraftig forvaltning med sigte på næring og rekreationsmæssig brug af hjortevildsressourcerne. Det er ligesom hovedmålene med vores hjorteforvaltning. Og det er nogle meget store, åbne, fine mål. Herinde under skal vi så også tage højde for grundejernes ønsker. Så det er, det er et område med stor interessekonflikt. Det er det. Hvis vi går videre til kommunen, så står Alver Kommune foran, og så skal vedtage målsætning for i hvilken retning vi vil have vores hjorteforvaltning. Og til den analyse, så har vi så, der skal vi tage hensyn til, hvilke bejdegrundlag vi har. Vi skal også tage hensyn til vores bestandsudvikling, skader på natur og mangfold, skader på jord- og skogbrug, og så omfanget af påkørsler og vildulykker på vores veje.
vores kommunens opdrag, det er som sagt, at vi skal definere de her mål for, for forvaltning af jord på kommuneniveau. Så skal vi fastsætte vores mindste areal. Det var det, vi var igennem sidste sommer, hvor vi netop på grund af de her tiltagende konflikter nedsatte vores mindste arealer i kommunen. Der skal vi håndtere, godkende og ændre jordevalgene og de eventuelle bestandsplaner, grundejerne kommer ind med. Så skal vi tildele fældingsløjverne, indkræve fældingsafgifterne, og så skal vi udstille skadesfældingsløjver. Og så håndterer vi også eftersøg, og vi drifter noget, der hedder Hjortevildregisteret, og vi styrer Vildfond, og så analyserer vi de informationer, der er kommet ind fra grundejerne med hensyn til hjortebestanden. Hvis vi ser på eftersøg, så er det jo en af faktorerne, vi skal fastsætte vores forvaltning efter. Hvis der er for mye påsyrsler, så kan man måske retfærdiggøre en reduktion i hvad hedder det, i bestanden. Som vi kan se, så har vi oplevet et fald i påsyrsler. 2020, der er længst ude til venstre, er jo et specielt år, fordi det er coronaåret. Og vi kan se, at vi har lidt over 10 påsyrsler i 2020. Det skal så siges, i år til dato har vi 15 påsyrsler indtil dags dato. Så det er på vej op igen. Men den hjemme kontor og nedsat rejseaktivitet, det har haft en indvirkning på på påsyrselomfanget. Så skal vi videre til vores fældningsresultat. Vi ender op på 1.112 døde hjort. Vi havde jo som sagt nedsat vores mindste areal, således at vi kunne sende flere fældningsløjver ud i omløb. Det var ikke så vældig mye mere løjver, vi sendte ud, men jægerne har været flinkere til at få dem skudt. Vi har også lavet en lille omfordeling af løjver imellem ballene for at hæve vores afskydning. Som vi kan se, så ender vi op på at så skyde 77% kald og 33% fjordinger og 40% ældre dyr. Vores afskydningsprocent, som man har stor fokus på i Norge, den er 84%. Og den er altså hævet fra 75% i 2019. Men næsten med det samme antal løjver, sådan set. Hvis vi ser lidt statistikmæssigt på det, så er det som sagt ny rekord i de tre gamle kommuner. Og vi oplever en ny boble igen, efter at have haft en nedskydning i 2010, 2011, 2012, jamen så er vi lige så stille på vej op igen af rangstigen med hensyn til afskydningstallene. Den næste, vi skal have, det er, der har været tradition for i Norge at skyde meget lige af kønnene, altså 50% han og 50% hun. Det er sådan en menneskelig tilgang til tingene, fordi at de kalvene kommer som oftest omkring 50-50 i kønnene. Men i en situation, som vi er ved at være i Alver Kommune nu, hvor vi taber lidt slagtevægt på dyrene, og de bliver for mange, så begynder kolderne med at sætte flere kolde kalve. Og derfor skal man have sat system i sin afskydning. Den skal være afpasset den procentvise indhold, der er i den levende bestand. Og den, jeg prøver lige at forklare den lige så langsomt. Det ser lidt uoverskueligt ud.
Men længst ude til venstre, der har vi feltet han i vores, i vores afskydning. Og lige ved siden af, der har vi så, hvilken procentdel den udgør i den egentlige bestand. Og tredje søjle, det er så det samme bare inden for, for hun. Men vi kan se, de sidste 10 år, der har vi faktisk overtoldet af vores handdyr, og vi har undertoldet af vores hunddyr. Det, det gør, det er, at vi har nedsat vores gennemsnitsalder på vores handdyr, og vi har øget den på vores hunddyr. Når hjort avler, så avler de i forhold til deres kondition og i forhold til deres alder. Og vigtige hjortebukke i bestanden er udgangspunkt for tidligere beslåning og en bedre beslåning og kraftigere kalve. Så når vi kører med en bestand, der indeholder forholdsvis få udvoksede bukke, så har det en effekt på vores kvalitet af vores kalvesætning og vores kvalitet af de dyr på hunddyrsiden, som kommer ind i produktionsapparatet. Og det er dybt problematisk, for når vi begynder med at få faldende kondition og faldende kvalitet på vores hunddyr, så sætter de flere kolde kalve. Så vi skal ind og så se på, hvordan vi har afskudt på kønnene i den kommunale målsætning. Vores fordeling på aldersklasserne, kan vi se, at det har ligget enormt jævnt. I Norge har man, at man mye gerne vil skyde omkring 60% ungdyr, altså kalve og fjordinger. Og det er sådan set ganske fornuftigt, men vi har glemt at så få den inddeling også skønsafhængig. Så vi har skudt lige på skønnene, men det har ikke rigtig bragt os nogen steder. Hjorteforvaltning i Norge er lidt blind forvaltning. Vi har jo ikke overblik over, hvor mange dyr vi har. Og derfor bliver slagtevægte utrolig vigtige i vores forvaltning. Hvis der bliver flere dyr, så bliver der flere dyr omkring den tilgængelige fodermængde, og derfor har vi faldende slagtevægt. Hvis vi så hæver vores afskydninger for færre dyr, og vægten begynder med at så stige, så har vi faktisk en reelt reduktion. Men i Alver Kommune, så har vi ikke rigtig set. De ligger forholdsvis jævnt, slagtevægtene, som er det næste. Selv efter vi kan se en svag stigning i 2015 og 2016, og det var efter vores hårde afskydning i 2011 og 2012. Det er sådan, disse tal her, de er trukket ud af noget, der hedder Hjortevildtregisteret. Og Hjortevildtregisteret, det er der, hvor jægerne og grundejerne sender informationer ind, således at vi har noget at konkludere ud fra kommunens side. Det er så også et system, der er bygget således op, at det er shit in, shit out. Og hvis vi kan se for eksempel 2013, hvor vi begyndte med at bogføre slagtevægte i de gamle kommuner, så har vi, det skal læses sådan, at vi har 109 slagtevægte ud af de 964 dyr. Så vores beslutningsgrundlag er ikke særlig stort. Det er ikke mange slagtevægte, vi har fået ind til at konkludere ret meget ud fra. Hvis vi ser i 2020, så får vi omtrent 50% ind af slagtevægtene på de skudte dyr. Vi satte fokus fra landbrugskontoret på at få folk til at levere ind slagtevægtene, og der kan vi se fra 2019 til 2020, der er folk blevet bedre til at så indlevere deres fakta.
Så er der et system, som hedder SeedYard. SeedYard er vigtige informationer fra jægerne og grundejerne, når de er på jagt, hvad de ser. Fordi så kan vi hive noget information ind, hvordan vores kønssammensætning er i bestanden, og så med vores produktivitet i bestanden. Og den har vi her i en dynamisk bestand af hjort, så har vi en kønssammensætning på omkring 50% han og 50% hun. Og vi kan se, at når de ser omtrent dobbelt så mange koller, som de ser bukke. Så vi har en skæv fordeling af kønnene i vores bestand. Et andet vigtigt indikator, det er vores produktion. Altså, hvor mange koller sætter kalv. Og der kan vi jo så se, at det næsten er hver anden kolle, som sætter en kalv. Og det er en meget lav produktion. Det gør, er, at vi har en vinterbestand, som ikke er særlig produktiv, og hvor vi virkelig har en høj belastning på vores græsproduktionsarealer. Nu her på foråret, hvor kollen hun har brug for god foder til hendes foster, og hun har brug for god foder til hendes kommende mælk. Så vi skal se på i kommunal målsætning for hjort, at vi skal have hævet den her produktion. Vi har for mange dyr i vores bestand, som ikke har nogen funktion. Så har vi set spidsbuk per buk. Det er lidt afhængigt af, hvor mange ældre hjorte har vi reelt i vores bestand. Og der kan vi se, at vi ser forholdsvis mange helt unge dyr kontra de gamle. Igen er det system, hvor der er afhængig af, hvilke informationer, der kommer ind i systemet, om man kan rigtig konkludere noget ud fra det. Så kommer vi til, hvad har vi forsøgt fra landbrugskontors side, og så for at forbedre vores forvaltning af hjort i Alver Kommune. Vi har som sagt lavet den reduktion af mindsteareal sidste sommer, og så har vi forsøgt at så sætte fokus på indsamlingen netop af den datamængde, vi får ind fra grundejerne, som har resulteret i flere slagtevægte, vi har fået ind for at konkludere ud fra det. Så har vi givet økonomisk støtte til et forskningsprojekt, hvor vi har prøveruter her i vores kommune, netop med hjortens indvirkning på skogbrug, både på nyplantningerne og også i ung skog. Og det gør vi for at få et bedre beslutningsgrundlag for den kommunale målsætning, hvis vi har et for højt niveau af skader på skog. Så skal vi i gang med fastlægning af kommunal målsætning, som vi har på gang lige for øjeblikket. Og så har vi valgt at indføre vægtafhængig fældningsafgift fra næste sæson. Det gør vi for, det bliver sådan, at fjordinger under 40 kilo bliver halv pris, og kalve under 20 kilo bliver gratis. Der bliver uden fældningsafgift. Det er for at give jæger og grundejere et incitament for at så skyde de dårlige dyr væk. Og det er utrolig vigtigt i vores kvalitet af vores producerende bestand, at vi får skudt de dårlige dyr væk. Derfor forsøger vi at så se, om det kan flytte fokus fra grundejerne. Så er vi i gang med et elgjær-projekt, hvor vi har søgt støtte ved fylkeskommunen og fået 50.000 til det. Det er sådan, at hjorten er utrolig hård ved vores nyomlægninger af eng, og vi oplever et stort fald i Timotee-andelen allerede fra første omlægningsår. Og det, hvis alt for meget Timotee bliver spist op
allerede fra starten, så har vi 4-5 år med dårlig produktion af Timotee i græsset til vores, til vores mælkeproduktion. Og så smager fodret ikke nær så godt, og så har vi nedsat mælkeproduktion. Så vi forsøger at så se, om vi med elgjær kan beskytte de her nyomlagte enge. Så for at få bedre overblik over vores aldersklasseinddeling i vores bestand af hjort, så har vi søgt tilskud til noget, der kaldes tandsnitanalyse, og med en kohortanalyse oveni. Det er, at alle tænder fra de skudte dyr skal sendes ind, og så kan eksperterne så regne ud, hvordan vores bestand reelt ser ud, hvilke aldre vi har. Så kan vi bedre lave en målrettet afskydningsplan, hvis vi har et hul i vores aldersklasse sammensætning. Så har vi et meget spændende projekt med tælling af hjort med drone og termisk kamera. Det skal gerne give os netop det tal, som er så vigtigt. Det er, hvor mye hjort vi har. Det tal har vi ikke haft før. Og inden vi får det, så er det svært at så lave en seriøs målrettet afskydning i vores afskydningsplanlægning. Vi har lige nu et projektområde, som hedder Straume, nordenden af Gamle Rattøj. Og der er en konflikt deroppe mellem forskellige interesser fra de forskellige folk deroppe. Og der vil vi meget gerne have fløjet over, og det bliver nok i næste uge, for at tælle dyr deroppe, sådan at vi kan få lavet en ordentlig afskydningsplan deroppe. Så har vi været i dialog med Miljødirektoratet og diverse, netop med en lidt tidligere jagt. Gerne er jeg opstart i august, men der har vi nok ramt hovedet lidt imod muren, må vi sige. Så har vi gang i nogle hjortevalgsmøder og kundskabsdeling omkring forvaltning af hjort, og der er vi svært ramt af reelle coronatiltag, det må jeg sige. Men den næste slice er sådan set den allervigtigste af dem alle sammen. Det er netop, hvor vi skal hen. Det er, når vi skal skrive vores kommunale målsætning for forvaltning af hjort, så er det et minefelt at gå ind i. Og det bliver spændende at se, hvor meget vi som kommune tør ændre. Fordi en bestandsreduktion, det er forholdsvis let at sætte i værk. Men det kræver så nogle lidt større ændringer i vores afskydningsplan. Og det er den, jeg gerne vil tage op nu sammen med jer i en lille debat. Netop få the elephant in the room frem og få det diskuteret og debatteret, i stedet for bare at fortige det. Det har altid været tradition i Norge, når skaderne på vores jordbrug blev for høj, så nedsatte man mindst arealt og skød nogle flere hjorte. Men det har ikke kvalitetsforbedret vores bestande ved at bare skyde flere og flere. For hjorteafskydning, der er det større betydning, hvilke dyr det er, der bliver taget ud af bestanden, og hvilke dyr der er tilbage i bestanden til at avle, end et højt udtag. Og det er lidt ulogisk, men biologien bekræfter den side af sagen. Så kan vi jo godt gå, vi kan jo ikke åbne en avis på Vestlandet uden at se netop den konflikt mellem vores jordbrug og hjort. Og det er endnu en konflikt, vi ser i det meste af Europa. Og det er selve problematikken er netop at forvalte en population af hjort i et kulturlandskab ud fra, hvilken tilgængelig fodermængde der er. Og det skal gerne også kunne have et jord- og skogbrug, der er i udvikling. Og hvor alle grundejere, de faktisk har meget store modstridende interesser.
og som sagt, hvor beslutningsgrundlaget det er slørt. Vi har ikke overblik over vores bestandsstørrelse, og vi har ikke overblik over vores aldersklasseinddeling. Så det bliver lidt svært med det hele. Jeg prøver lige, er det ok, at jeg afslutter? Så kan jeg nemlig se jer igen. Det går helt fint. Takk skal du ha. Da har jeg åpnet for litt ordskifte rundt dette her. Det er jo et spennende og viktig tema. Jeg vil gerne presentere litt et prosjekt nettopp med topendene Rattøy. Nettopp for å lige bevise hvilke konflikter det er vi har deroppe. Vi har to nabo hjortevalg deroppe. Det ene nabovalg meddeler, at der er faldende slagtevægt, der er alt for mange hunddyr, der er alt for mange hunddyr uden hvad hedder det, kalve, og de gør alt for stor skade. Nabo-hjortevalget siger stik det modsat. De siger, at det er rigtig fine slagtevægte, der er den tilpas mængde dyr, og de har en rigtig god produktion. Det ene sted er, hvor man leverer til hotellerne inde i Berg på Michelin-restauranterne. Og det er jo selvfølgelig noget, vi fra kommunen bakker op om. Og det er jo en fantastisk historie, at hjortevilds kød fra Alve Kommune kan komme ind på en restaurant. Hvorimod at det andet valg har stor mælkeproduktion. Det er den samme bestand, man beskyder. Det er bare øjnene, der ser i den her debat. Og der kommer vi til igen fastsættelse af kommunal målsætning for hjort. Hvad tør vi som kommune at sætte i værk? Hvem skal vi støtte op om? Dette er som sagt et minefelt. Jeg har fra min side et succeskriterie, der hedder, at hvis alle de er lidt småsinte på vildforvalteren, så har de alle sammen givet lidt til det her projekt. Så vi må bare sige, at vi får aldrig en hjortevild forvaltning, der går folk glade. De vil altid være lidt småsinte på grund af de her modstridende interesser. Begge valg har skudt omkring 100% de sidste 4-5 år af deres løjveinddeling. Men det var for lige at vise, hvor divers disse interesser er. Ja. Da prøver vi å bruke, hvis du kan mute når du ikke har ordet, Mikkel, så er det veldig fint, for da slipper vi å få ekkoet. Hvis vi kan bruke kommune-tv til å tegne oss, er det kjempefint. Nå har jeg notert deg også der, Liv. Så har jeg tegnet meg selv her først på talerlista. Jeg synes det var en spennende introduksjon, og det siste poenget som du drar fram er jo veldig viktig. Nå har vi jo kommet fra tre kommuner som har et litt ulik størrelse. Lindås kommune har jo for så vidt alltid vært stor, og nå er vi jo en veldig stor kommune i areal. Og jeg tenker at noe av det som kanskje er viktig å ha med seg i dette her, og det er dere helt sikkert oppmerksom på, det er jo på en måte lokale forskjeller. For hjorten vandrer jo etter sine mønster og sine spor. Og når vi har statistikk for hele kommunen med såpass stor arealflate, så er det jo spørsmålet om statistikken er jevnt fordelt utover kommunen, eller om den er på en måte mer lokal i sin, altså hvordan trykk er ulike steder i kommunen. Så det som du peker på med ulikt syn på ett valg er jo et eksempel på et område der vi kanskje vet at vi har mye dyr sammenlignet med resten av kommunen kanskje, eller i hvert fall andre deler av kommunen. Også er jo spørsmålet da, hvilken type belastning utgjør det? Du peker på dette med slaktevekt og så videre. Det er jo noe som man, hvis man har tilstrekkelig med data på, burde man jo kunne vite, eller på en måte få et slags svar på hva det egentlig ligger på. At ikke på en måte slaktevekt skal være noe som man syns er bra, eller stor, eller liten, for det skal man jo kunne måle, hvis man har tilstrekkelig med data. Så er spørsmålet hvor langt tilbake man har data, og hvilke type data man får. Det er veldig spennende å høre om dronetelling da. Så jeg er spent på hva som kommer ut av det.
Men akkurat i den spesielle saken, uten vi skal diskutere den, så er det kanskje et eksempel på at belastningen kan være ulik. Og nå, i dette utvalget har jo vi, i forhold til landbruk, så er det jo landbruk som næring, som på en måte perspektivet vårt. Så er spørsmålet da, hvis en av disse vallene, eller i tilsvarende situasjon et annet sted, er veldig avhengig av innmark og beite for annen type storfe, mens det andre vallet har mer fokus på vilten og viltkjøttet og den produksjonen som kommer derfra, så vil det jo da være naturlig å se den interessekonflikten ganske åpenbart som du peker på. Men det som jeg kunne tenkt meg og hørt litt om, det var hva slags konkrete ordninger har dere i administrasjonen når det oppstår sånne saker? Har dere noen verktøy som dere bruker? Setter dere opp møter med folk lokalt rundt omkring i kommunen for å ta den typen dialog? Er det dronetelling? Er det et resultat av en sånn prosess? Eller hvordan håndterer dere det? Det er sånn også med hensyn til når bønderne ringer inn en vedrørende eksempelvis skadesfældningsløyver, så kører jeg direkte ut, så er jeg ute ved dem alle sammen for å få en snakk med dem. Også for å få en føling med hvilke dyr, aldersklasser og hvilke skjøn det er, der laver skaderne. Og jeg kan jo så se, at det er hovedsageligt kolde flokkene og med deres ungdyr, der gjør skaden. Og så forsøger vi at så få en udvikling i gang, netop med at de kan komme med indspil til kommunen i den her op til den her kommunale målsætning for hjort, sådan at vi forsøger så lande en middelvej i vores forvaltning af hjort. Det eksempel jeg nævner her op for Straume, der kan vi ikke tilfredsstille fuldt ud begge hjortevalg, fordi de skyder den sig på den samme bestand. Så vi kan ikke have det status quo i det ene hjortevalg, og så en reduktion i det andet hjortevalg. Hvad vi kan gøre, det er, hvis vi ændrer kønssammensætningen, handyr og hunddyr, så handyrene er mere ytmarksdyr, hvorimod vores kolder er indmarksdyr. Og jeg vil gerne prøve at så bidrage til det hjortevalg, der har kødproduktion, med så at vi har en højere andel af handyr i vores bestand. Og jeg vil gerne prøve at hjælpe bunden med, at vi faktisk har færre dyr, hunddyr, der kommer ned på bøen og gør skade. Det viser også Horda-hjort-projektet, som var et stort mærkningsprojekt med GPS, at vores kolder er mere stedfaste. De trækker ikke så langt væk på sommeren. Og specielt lige nu her, der udvikler fostret sig ekstremt meget i kolden. Og hun har bare brug for den allerbedste foder, det bedste foder, hun kan finde. Og det er nede på den gødskede mark. Og vi vil altid opleve konflikter med de her kolder flokke, men vi skal forsøge så at få det ned beidetryk, der er her på specielt på våren nedsat, ved at så få flere handdyr ind i vores bestand. Var det hvis vi så rigtigt på den statistikken, som du viste os nu, så er vi jo oppe på et niveau igen nu, som er tilsvarende den toppen vi havde for en del år tilbage, og det betyder jo, at som jeg tolker det, så er tiden inne for å sette inn tiltak, og kanskje mer målrettet tiltak denne gangen enn for 10 år siden, eller 8 år siden, sånn at man treffer bedre i lys av det du peker på nå. Er det det du tenker på da? Ja, altså den nedskydning vi hadde i lige efter 2010, den hadde jo sin innvirkning, men vi hadde ikke fått forbedret vores bestand. Det var klar til å produsere igjen. Jeg vil ha en litt nedsatt produktion, så netop at vi ikke hver 10 år oplever de her toppe. Fordi jeg kan godt forstå, at specielt Straumeområdet, hvor der er stor fokus på udvikling af nye fjøs deroppe, at de er ved at have nået smertegrænsen. Vi har jo der blev jo tilbage i 2005, mener jeg det var, fra forsøgsringen Hordaland, Hordland,
blev der jo lavet en opgørelse, hvad det kostede bønderne deroppe i Marksgade. Så har vi også en dugfrisk vurdering fra i år fra Tine rådgivning, som også viser, at vi simpelthen på et enkelt brug har flere hundrede tusind i skade på græsproduktionen. Og det er jo stærkt begrænsende for vores jordbrugsudvikling. Det må vi erkende. Vær så god, Liv. Må slå på mikrofonen din, Liv, så vi hører hva du sier. Der. Jeg har fått svar på mange av de spørsmålene jeg hadde etter du stilte spørsmål, Stian. Jeg synes det er veldig spennende med dette droneprosjektet nå på hjortetellinger, og er spent på om dere får se flere hjorter enn det en har gjort når han har tellet fra bil. Og bare sånne paradokser, så så jeg en innlegg på Facebook i går. En som tok bildet av 50 hjort på innmarket fra stovevinduet sitt. Og da kan jeg jo bare tenke at det gjør stor skade. Og som tidligere bonde så vet jeg hva hjorteskit i graset gjør. Det er graset vi ikke etter. Så kjempeflott jobb og spent på fortsettelsen. Takk for det. Vær så god, Maja. Takk. Jeg vil egentlig bare si takk for en utrolig interessant presentasjon. Jeg synes det var litt kjekt å få litt tall og bakgrunnsinformasjon. Nå har jeg jo sett noe av det før, men ja, jeg synes det er veldig spennende å høre om sånne preventive tiltak som blir gjort for å ivareta grasproduksjon, altså forsøk med strømgjerde og sånt, for det vil jo kunne være litt konfliktdempende i forhold til å ivareta flere interesser i et bestandsområde. Der man på en måte kan se på flere muligheter i tillegg til endring i bestand og kjønnssammensetning, men om at man også kan gjøre ekstra tiltak for å beskytte grovfôrarealene. Og jeg var egentlig veldig spent på å se videre på det droneprosjektet. Jeg har fått sett noen bilder, og det så veldig spennende ut. Takk. Takk for det. Da er det ikke flere som har bedt om ordet, men jeg tenker at vi må gjerne få en oppdatering på dette når vi har litt mer informasjon om hvordan dette gikk i forhold til tellinger og de på en måte hva skal man kalle det for, det som lå til grunn. For det er noen av oss blir jo kontaktet også av folk rundt omkring i kommunen, både når det gjelder dette og andre ting selvfølgelig, og det er veldig nyttig for oss å ha den oversikten over hvordan dette blir gjort og hva slags type lokale tiltak man kan sette inn i dette her. Ja, så ser jeg Øyvind, vær så god. Ja, dette med, jeg ser hjort omtrent hver dag når jeg kjører til og fra jobb, så det er jo på en måte en svært, og det ser jeg jo ofte mange. Men denne tellingen, er det varmesøkende kamera som er på denne dronen, er det det som er teknologien, eller? Ja. Det er termisk, vi flyver med. Det er fordi, vi oplever jo, at de er meget nataktive, dyrene, på grund af vores jagttryk. Og så har vi også forsøgt at vælge overflyvningstidspunktet, inden der kommer alt for mange dyr på bejde. Og mens de er nede på bøgerne lige nu, hvor græsset det begynder med at smage rigtig godt, og inden træerne begynder med at springe ud. Vi har nu en del faktorer inde i projektet, og det projektet ser ud til at kunne efter, ja, undskyld, danske hvad hedder det, projekter, det er, at vi faktisk kan gå ind og så få en aldersklassevurdering, altså hvor mange kalve ser vi kontra vores hunddyr. Og så er det projektet forhåbentlig kan kombineret med et tandsnit analyse. Det er, at vi får fuldstændig overblik over vores bestand. Og det er hvis vi ser vores afskydning, vi har sat ny rekord, og folk de burde jo være rigtig glade, men vi kan jo faktisk ikke. Det er ligesom at gå ned i banken til et møde. Du ved ikke, hvor mange penge du har i banken, men du har brugt flere end sidste måned. Så det er rigtig godt.
det kan vi ikke. Vi skal ha en oppgjørelse over vår bestand, og når vi har det, så har vi også vår produksjon og vår kjønnssammensetning i vår bestand. Og så kan vi sette det inn i vår avskydningsplaner i vår Excel-egne ark. Og så kan vi dreie det lige nøyaktig derhen, hvor vi gerne vil med vår utvikling, vår bestand på kommunenivå. Det er meget nytt, og det er jo som sagt i utviklingsstadiet. Vi mangler noe software til at vi skal kunne smide dem inn i en datamaskin, og så skal datamaskinen analysere de her bilder og komme ut med et resultat. Hva har vi av hanndyr, hva har vi av hunddyr, og hvor mange kalve har vi? Jeg vet, Nina har noe på gang lige så stille i oppstartsfasen, og Nibø har også. Så jeg synes, det er herligt, at vi som kommune kommer frem med flaget, at vi faktisk vil forsøge at så udvikle det her på kommuneniveau. Så det bliver rigtig, rigtig spændende, men også fremtidsperspektivsmæssigt er det enormt. Det er det, hele Jorde Norge har ventet på. Det er det her, det er sådan nogle tal som det her. Det er det. Nå så du for deg at vi har de første indikationerne på at dette virker eller ikke? Hvis det bliver flot vejr, Stian, i næste uge, så flyver vi over Straume. Vi har kæmpet lidt med at så få den rigtige drone hjem og et nyt kamera. Så min store drøm var jo at have fløjet over hele kommunen, sådan set. Simpelthen for at få nogle tal, vi kunne konkludere ud fra. Netop fordi vi står i en situation, hvor der skal nogle tiltag til med vores hjorteforvaltning. Så vi har reduceret i vores overflyvningsområde, sådan at det netop gælder de her to hjortevalg, jeg har snakket om. Og der investerer vi en del penge i det her system. Projektet kender I jo nok til. Men vi er også fra Vildfond, så går vi også ind og så faktisk investerer en god chat penge for at så se, om det her det kan blive nøglen til en optimal forvaltning af hjort i Alver Kommune. Det gør vi. Spændende. Jamen, da siger vi tak for det. Og så hadde det vært veldig hyggelig å få en liten orientering igjen når du har noen resultater å fortelle. Det blir spennende. Ja, det blir jo personlig analyse nu med alle bilderne, fordi vi har ikke softwaren udviklet endnu. Og nu siger vi, det er jo mere det firma, vi entrerer med, som har mig tilknyttet som konsulent på det projekt. Men i første omgang, så vil Straume blive en hel masse billeder, som vi går ind manuelt og analyserer ud fra. Så det bliver lidt timemæssigt omkostningstungt. Det gør det. Men jeg føler, hvis vi kan få nogle gode indikationer og nogle rigtig fine tal, så er jeg villig til at investere det i projektet. Sådan set. Tak for det. Så siger vi tusen tak til dig. Værsgo. Godt møde. Tak, tak. Ja, det. Da har vi en orientering på renseanlegg i Knarvik. Lå på om vi skal ta den før vi tar en liten pause. Hva sier dere? Vi tar den også. Da, vær så god til Line. Takk for det. Se om jeg klarer å dele med dere. Sånn. Vi har jo satt opp orientering om dette prosjektet i utvalget nå, egentlig hver gang frem mot sommeren i alle fall. En liten status nå i dag. Det har ikke skjedd så mye siden mars
orienteringen. Vi har fremdeles kontakt med statsforvalteren, men har ikke fått formelt svar på brevet vårt som vi sendte 1. mars. Nå har vi purret på dem og ønsker at de skal komme med et svar til oss innen 28. april, sånn at vi får sjanse å gå videre med utgreiing av lokaliseringen. Vi jobber jo fremdeles nå med disse ulike lokaliseringene, og er spente på hva statsforvalteren vil kreve i forhold til dette med utslippsresipienten. Altså hvilken fjord er mest aktuell. Det kom jo ut en nyhetsartikkel like etter vi hadde hatt møter i forrige runde. Jeg vet ikke om dere har lest det eller lagt merke til det, men vi har valgt å nå presisere det til dere at den kom ut litt uheldig, vil jeg si, i forhold til sånn vi jobber. Da. En kunne oppfatte i den artikkelen at en har skrinlagt hele Kvarsneset som lokalitet, og det stemmer jo ikke. Vi er jo fortsatt der at vi har alle mulighetene åpne enda. Så det er bare en presisering vi vil komme med fra administrasjonen, at hvis noen bare har lest overskriften eller bildeteksten, så kunne det virke som at Kvarsneset var skrinlagt, men det er det altså ikke enda. Så jeg har egentlig veldig lite nytt til dere i dag. Vi er fortsatt der at vi ser på disse fire lokasjonene som vi nå har drøftet litt med statsforvalteren, og avventer da svar fra de på de fire da, som vi har tatt opp til diskusjonen så langt. Så jeg vet om dere har spørsmål eller annet til meg nå. Ellers så vil dere jo få løpende orientering så fort vi har nye svar å komme med. Jeg kan ikke si at det er noen som har bedt om ordet. Det er jo viktig å se hva vi får som svar selvsagt fra statsforvalteren på det som vi har henvendt oss om, vil jeg anta. Ja, det vil jo gi oss en veldig viktig pekepinn på hva vi bør vurdere videre når det snakker om lokaliteter. Mm. For hvis vi nå får til svar at Radfjorden for eksempel er utelukket, så gir jo det oss et avgrenset handlingsrom selvfølgelig. Så det er derfor det er så avgjørende for oss at vi får de indikasjonene før vi nå går videre. Mm. Noen som har spørsmål eller kommentarer? Da sier vi tusen takk for oppdateringen. Det er jo et kolossalt viktig tema for oss, så vi må holde det jevnt og varmt. Absolutt. Så vi skal komme tilbake så fort vi har ny informasjon. Takk skal dere ha. Takk for det. Da tror jeg vi må ta oss en liten pause. Nå har vi holdt på i halvandet time, så tenker vi ta pause til ja, vi sier 5:30 i alle fall. 5:30. Så er vi på igjen da.